I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen. Kjære konfirmanter, mitt navn er pastor Oddvar. Og i dag skal jeg snakke litt om trosbekjennelsen. Trosbekjennelsen er noe som er viktig for konfirmantene i deres forberedelse. Det var ofte er det, det første tema man begynner med i katekesen, å lære om trosbekjennelsen. Og det er det siste man blir spurt om før man blir konfirmert. Da sier biskopen, eller presten som hjelper til, han sier: «Kjære konfirmanter, før dere mottar denne hellige ånd, bekrefter den troen som deres foreldre og faddere ved dåpen bekjente i deres navn sammen med hele kirken.» Og så skal dere da i spørsmålsform få presentert trosbekjennelsen, så skal dere svare «Ja, jeg tror». Slik er den apostoliske trosbekjennelsen. Jeg skal lese den opp for dere. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige, himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av jomfru Maria, pinten av Pontius Pilates, korsfestet, død og begravet, som for ned til dødsriket, sto opp på den tredje dag fra de døde, for opp til himmelen, sitter ved Gud Faders, den allmektiges høyre hånd. Jeg kommer igjen derfra for å dømme levende og døde. Og tredje artikkel. Jeg tror på den hellige ånd, den hellige katolske kirke, de hellige samfunn, syndernes forlatelse, kjødets oppstandelse og det evige liv. Amen. Det var den trosbekjennelsen som ble brukt av dere bedøpt. Foreldre og faddere svarte for dere. Og nå skal dere selv, når dere nå har blitt nok så voksne, skal dere svare selv, bekrefte denne troen, før dere blir konfirmert. Kanskje vet dere allerede at vi har to, eller faktisk tre, trosbekjennelser. Det er to som er mye brukt. Det er denne her korte, apostoliske trosbekjennelsen. Og så er det en som heter den nikenske trosbekjennelsen, som vi bruker på søndagene vanligvis. Når vi har søndagsmesse, så synges eller sies denne lange, grundigere nikenske trosbekjennelsen. Men de handler jo om det samme, de tre artiklene. Først om Gud Fader. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige. Han er himmelens og jordens skaper. Lett nok å forstå, for så vidt. Han har allmakt. Han har skapt både himmel og jord. Han har skapt mennesker, han har skapt jorden, han har skapt himmelen. Han har skapt det som eksisterer. Og så vet jeg også litt om, når man studerer denne trosartikkelen, så vet man om mennesket, at mennesket var skapt godt og skapt i Guds bilde. Og så syndet Adam og Eva, så det mennesket ikke helt perfekt lenger. Vi er skapt, vi er gode, vi er i Guds bilde, men vi har også svakhet, en tendens til å synde, hører vi om i den første forklaringen til den første trosartikkelen. Andre trosartikkel om Jesus Kristus, Guds sønn, Guds enbårne sønn, vår Herre. Og Jesus kom altså da for å helbrede og frelse og berge menneskene som hadde kommet delvis på avstand fra Gud og trengte hjelp og trengte frelse. Også om Jesus så sies det mange ting, og spesielt den nikenske trosbekjennelsen er veldig detaljert i det som har skjedd med Jesus, hvem han var, hvor han kom fra og så videre. Men begge trosbekjennelsene har dette veldig tydelig. Han ble altså unnfanget ved den hellige ånd. Altså da Maria ble gravid med Jesus, så var det på en mirakuløs måte at dette livet ble skapt i Maria. Og så var det jomfru Maria som fødte Jesus. Derfor er det veldig enkelt å forstå hvor viktig Maria er. Hun er Jesu mor, hun var Jesu mor, hun er fortsatt Jesu mor. Hun står nær Jesus. Vi ber gjerne til Maria om forbøn og hjelp, siden hun står så nær ham. Og så hører vi om Jesus i evangeliene. Han gikk rundt omkring, han forkynte, han helbredet, han hjalp mennesker. Men Jesus sier veldig tydelig at det viktigste han hadde kommet for å gjøre, det var å dø for menneskene, sone våre synder. Slik døde han på korset, og så sto han opp fra de døde. Og så har han gitt oss også håp om det evige liv. Og han skal komme igjen til slutt, tilbake til jorden, og så skal han dømme de levende og de døde. Jesus også hersker over universet. Og så er det den hellige ånd. Vi
Hvis man, dere husker det nye testamentet, 50 dager etter påske så kom pinsedagen, og da ble den hellige ånd utgitt over de troende. Da ble kirken født, de første 3000 ble døpt, og så startet den kristne kirke. Og slik har det vært siden, at de troende har fått den hellige ånd. Og dere fikk den hellige ånd i dåpen, og i konfirmasjonen så skal dere få den hellige ånd fullt ut. Faktisk det som er poenget med konfirmasjonens sakrament, at dere fullt ut får den hellige ånd og blir voksne kristne, voksne katolikker. Og i trosbekjennelsen om den hellige ånd så hører vi også om kirken, som er Guds familie, der vi lever som Guds barn, Guds folk, om Kristi legeme, som vi er. Vi lever alle som Guds barn i denne kristne familien i kirken. Og så hører vi om den ene kirken, den hellige kirken, den katolske kirken, den apostoliske kirken, i, når vi bruker den nikenske trosbekjennelsen på søndagene. Det er forklaringen av hva kirken er. Den er for alle. Den kommer ut fra apostlenes fullmakter, og vi er del i denne ene hellige katolske apostoliske kirken. Og så hører vi også der om Maria, kirkens mor, Guds mor. Vi hører om syndenes forlatelse, kjødets oppstandelse, altså kroppens oppstandelse, og det evige liv. Denne trosbekjennelsen er altså grunnlaget for vår tro. Når man blir døpt, så lærer man om dette, og dere har lært om det i starten av konfirmantforberedelsen, og nå, før dere skal konfirmeres, så skal dere gjenta og bekrefte denne troen. Troen på den treenige Gud, den er grunnlaget for dåpen, den er grunnlaget for konfirmasjonen, den er grunnlaget for vårt liv som kristne. En liten utfordring til dere til slutt. Noen av dere vet kanskje veldig mye og kan mange ting, men jeg vil utfordre dere alle sammen til at dere enten finner den apostoliske trosbekjennelsen som jeg leste, og lærer den uten at, eller hvis dere strekker dere enda litt lenger, og lærer den lengre nikenske trosbekjennelsen. Den står i salmeboken, den sies i hver messe. Så ta det som en utfordring. Lær uten at en av trosbekjennelsene. Det tror jeg dere kan klare. I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen.